Hei, dette er første leksjon i kart og kompass. Det vi skal lære i dag er litt om kompasset og det å orientere kartet. Ikke noe poesi eller prosa, så vi går rett på. Først litt om kompasset. Det ser sånn ut, og viktigste delen på kompasset, det er den delen her som ikke beveger seg noe særlig. Nåla som går nord-sør. Og den røde er alltid mot nord. Den er du sikker på. Den peker mot magnetisk nordpol. Her er en retningspil som kan være greit å vite når man skal ta ut kompasskurs og gå på den. Fint å ha en rett kant her, gjerne med centimeter mål, slik at man vet hvor langt det er man skal gå. Det er den biten. Så har du et kompassring her som kan vris når man skal ta ut kompasskurs, eller man vet faktisk kurs man skal gå, nord, sør og så videre, 360 grader. Orientering av kartet. Dette er et kart. Oppover på kartet, det er alltid nord. Det vil si at hvis du skal gå mot nord, så går du rett oppover på kartet. Hvis du skal orientere kartet, så er det en annen, litt fancy måte for å si at du skal holde kartet i riktig retning. Hvis du har kompasset sånn, så vet du det at, ok, jeg skal finne nordover i virkeligheten. Så bare vrir jeg til den røde delen på nåla, gå mot nord. Det vil si, hvis jeg har gjort det, så vet jeg at hvis jeg står her i sørenden av Maridalsvannet, da er dette nordover. Og så tenker du, hvorfor skal jeg lære meg dette i hele tatt? Da blir det litt prosa. Batteriet ditt kan gå tomt på mobilen. I en krisesituasjon så slås GPS-systemet av, fordi det amerikanske militæret sikkert vil ha det for seg selv. Derfor må du lære kart og kompass. Lykke til!